Kör då, boys. Det är mycket för avtändning och sånt. Kan inte jag få lov att ta stocken, Kivre? Tack för mig. Jo, okej. Sorry. Kom igen, finns på väg och för! Kom igen! When I walk in the building, ooh, gravy get it, but every time I get up in the... Du måste gå in och först! Alltså! Ute! Tre mid! Bomba! Jag reloader. Bomba ligger långt! En till wider, mitt i mid. Jag var ute. Skjut då! Jag kommer fort, right? Jag wider. En till! Close. NEJ! Jonathan, let's fucking go! Nice, Jonathan! Sjukt grunde! Du har smoka. Tack så mycket på den. Ta banan sist, Lurins. Han piker sån. Du tulla. Så deilig. Ingen banan, akta! Mickey, akta! Jeg må la da. Jeg trekker inn Ali. Jeg kan la rotte over Ari. Gjør det. En opp skyt! Jeg flasher på den her. En til skyt! Det er skyps. Det er helt fint, vi kan. Til. Jeg piker for å komme vekk. Alle der! Alle gunnen. Kan du pikke fort her, Mickey? Slå banan, close. Ja, jeg piker nå. Hold her in. Nice! Dorsa. Går opp. Nice! Vær litt ballsy, boys. Litt fremme pikken, ikke sant? Ut med kekkeluren, som mann Kornbakken sier. Hvor er det? Hvor er det midt, da? Hei, da. Det er chips! Det er chips! Akta B nå, Jonathan, please. Vi er to ytter. Er det close ytter, Ole? Ytter, digga! Big box. Big box, sitte! Åh, fuck. Big box. Chill. Big blind. Nice! Ja, pau. Bra. De booster midt, da. Jeg walker ned banan her. Kan du så klare Fortnite deres til å bygge meg? Jeg så holder... Jeg har ny først. Akta, boys! Jeg ser frem og tenker først. Nice! Jeg har hele midt. Kan ha gått av. Jeg leder midt. Kan stå inne i midda. Gå mot deg, tilfellig går her. Ja, gå mot deg. Helt enig. Kan du bedre? Nice! Deling flere? Jeg har midt av, Ole. Du kan ikke... Ok, bare stå du. Ingen har tatt det av lobby enda, altså. Nei, inna! Hva tar forbi? What? Oh, no. Akta den andre. B-lobby, du er bomba. Nei, vi har gått. Han har stått der hele tida. Jeg skal huske på det her. Toa, fortsatt. Får dere chillet? Ut, Ruins. Ruins. Ruins, det. Kan dere chillet? Akta bak dere. Fortsatt to. God sete. Du har smoke, Mickey. Du, en blir bare bak deg. Low. Vi stander der, et oppe, typ. Nei! Sjukt her, han haka. Aris, kan du bli pappa til ballen min, please? En av mine, jeg kan flash! Nei, en... Under CV. Skal du se, walk... Jeg holder for deg! Vent til! Vent, Kristian, skjøyde! Jeg går med, Aris. Det er høyre. Nei, kill nå, frys! De går da! Akta push! Det er bare en som er med. Nice! Jeg kan gå inn, Jay. Er det avspunner? Den er fra AP. Det da. Ok. Ave. Ok, jeg faker av da. Jeg er med på da. Nice! Skal jeg ta med Ave? Ja. Jeg skynder. Fortnite! Fortnite Ave. Nei, ikke Ave. Kan jeg? Har du på meg da? Ja, jeg er med. Jonathan, hjelp til. Ut, ja. Nice. Jeg skynder. Jeg skynder overpå. Jeg har timing, chill. Jeg er ruins, du. Siste tror jeg B, jeg er usikker. Siste B-spillet, det er absolutt. Jeg kommer til å søke setspann da. Jeg tror han trakk setet, jeg er usikker. Ja. Jeg er inne i langa, jeg holder sete. Han er JJ! Nice! My boys, I love you! Ærlig gutta. Nice. Vi skal på The Boys! Deilig. Ta og pick Ames på oss igjen, jævlig! Go, baby! Bulgaria, ho! Nå dreamer jeg å walke på A1. Sånn busslomma. Ja, det kan være. Jeg kan søke middag nå. Du er banan, en ruins. En Fortnite. Side. Dinka, close, side. Nice. Gode. Oi! Jeg var Fortnite. Død. Siste ukjent. Fortnite. Ruins nå. Siste ruins. Jeg er etterpå. Hjelp meg, please. Jeg er gøy. Akkurat seven nå. På sammen i smoking, kanskje? Jep. Vent da. 3, 2, 1, kjør. Nice! Shoot, Mickey! Collateral, dude! It's a collateral! Pressure der. Jeg er mid. Malta var død. Nice. Trekker. Jeg trekker det også. Jeg har lov til å søke på noe. Jeg står og holder Fortnite bare.
Jeg kommer med da. Ja. Enda. Takk det! Nice. Fikk det. Jeg får den der. Wait. Nei, du er så jævlig god, Kristian. Sånn, ja, Nordenbakk. Der er du. Ja, smukker der. Gå av, flash, flash in, Jay. Jeg kommer da. Opp, opp, push. Bang. Takk da, altså. En hold med. Bak, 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 gå opp Fortnite og inn B. Jeg går ved midten da. Fortnite! Nice, jeg skal inn B. Opp Fortnite, inn B. Jeg kommer ned i bananer. Yes, bruk nades hvis du vil da. Jeg smoker kort da. Legger målet på laget. Nice. Kristian! Ja, vi lever siste. Ja, vi burde hunte deg, Kristian. Hunt han, hunt han. Jeg går til spot. Kristian er på hunt. Jeg går inn tempel, jeg går inn tempel. Noen blir pack her da. Jeg blir, jeg blir. Nice! Fucking dog! Nice, Kristian! Jeg har lyst til at vi skal gå her. Ja, vi skal til kameraet til slutt. Vi kan typ ta samme prinsippa, boys, som i sted. Jeg kan legge Hampus kombra, eller skal vi søke? Ja, vi kan søke, eller du legger Hampus, det er opp til deg. Jeg står klar med samme mål da. Langa! Jeg kjøper den, jeg kjøper den. Han har avspillet! Jeg kjøper den. Jeg smuk. En slasje langa. Ruins, gutta. Jeg går på Ruins. Jeg holder Street. Langa. Ruins! Lang, jeg holder Street. Jeg er lang. Jeg skylder nå. Jeg smoker kort da. Jeg gjorde det. Jeg måler den lange på nytt. Jeg holder bak dere i Fortnite. Du kan flamte nå. Han har ikke, Kristian. Han kommer bak døren. Lange. Jeg går gjennom Malon. Ute lang. Lange bak ena. Død! Takk i død! Siste ukjent. Lang pau. Jeg tapper den en gang. Jeg bladde mot Ruins. Den fader. Ok, nice. Han er fortsatt der. Jeg legger flash på dem, jeg. Fuck it, jeg sitter her. Jeg tar med vinkel. Nice! Nice! Ligger du ice pick min, eller Aris? Herregud, jeg må bare pisse, boys. Hæ? Ha litt nå. AV. Jeg går inn, Jay. Ja. Rush inn. Vi går B. Nei, ut. Se. Gå B, gå B. AV på A. Jeg lader fort. Akten har tatt ruins eller banan. Det blir med langt. Jeg har 40 sek. Det kan ikke dårlig. Jeg tar og clear ruins her. Jeg går igjen. Jeg platte mot seg til her hvis det står. Få inn ruins, Jontan. Hold det, Jontan. Gud, nå. Hvis ikke han er her midt om 10 sekunder, så burde du flytte deg. Og da kan han være oppe seg. Nei! Bra. Seriøst, prøv dobbelt AV nå, da. Nei, jeg kjøp AV. Gi faen. Kjør da, Kristian! Kjøp! Fåk av kortet. Jeg måtte ha ruins. 2, 3! Gjør ruins. Takk, det er noe kort her. Du er lang igjen. Jeg er gjennom. Fortnite, du. Nice. Kloss av meg, en toppe! Kloss av meg, en toppe! Rett til høyre for deg. På et Fortnite. Jep. Fax Niloen. Søk på. Løs snacks. Nice. Nice. Low sight. Nei. Det er rot helt ned nå, boys. Ja, jeg går av. Jeg løper deg. Hva da? Nice. Siste er late, kanskje? Siste er late. Low, eller? Lås lobby, kanskje ikke sånn. Han er A-link. Dere har smoke også. Smoke A-link, please. Ja, smoke er A-link, da. Yes. Jeg holder A-link. Jeg går på DFN. Yes! Nei! Oi, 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 mei! Nei, Kristian! Hva kul å se! Kom igjen nå! Kom igjen nå! Kom igjen nå! Faen! Venstre. Kan du døra? Jeg trekker. Nice. Harn var mid. Jeg står og holder. Har Link igjen? Jeg må ikke stå oppe, faen Link. Dette, du! Nice. Han er flere. Aha, Jay! Ja. Jeg kan walke på banan, jeg holder ut ruins. Jeg holder fortsatt Linken. Ja, gjør det. Jeg har Ralo Bill. Død! Nice! Aha, Jay! Nei! Kom igjen nå! Se til, let's go, boy! En runde her! Full fokus! Ikke, jeg hater det. Åh, nice, Sole. Satan også, jævla sexy mannfolk. You are done for an inch, bro! Du fikk, hvis du går ned. Holder noen av meg, faen. Vi har flashet Ralo Bill her nå. Nei, har Link med deg? Jeg kommer til å søke. Jeg kommer til å gå inn ruins. Ah, nå! Ut da! Du! Jeg holder ikke Jay. Akta Jay. Nice. Ingen B-lurk. En A-lurk nå. En er på default. Eller høyreboksen. Av på A-lobby. Skå på A-lobby, AV. Default, jeg chiller nå. Flatt, flatt igjen. Oppå flatt. Flatt. Begge lobby. A-lobby, begge. Nei! Deilig! Jævlig bra! Fucking
you've got to remember, they were the worst ranked team, the lowest seeded team, dealing with the likes of Harbu, dealing with the likes of Skate, then beating a top 25 team in the world of Fiend to make their way into the playoffs. You couldn't have asked for a better storyline. 777, they're putting Norway back on the map. Stay up in